Jeg gratulerer med festivalen som starter nå. Jeg må si at det å arrangere en festival med tema folk og fisk, det en usedvanlig rar idé. Men det var nå en usedvanlig god idé. Jeg vil berømme dere for å sette dette med fisk, med sjømat på dagsordenen. Jeg bruker å si at tenk hvis vi som politikere, vi som jobber med å skape nye arbeidsplasser, hvis vi hadde brukt like mye energi på å skape ringvirkninger av fisk, som det vi bruker energi på å skape ringvirkninger av olje og gass. Tenk hvis vi hadde gjort det. Hvordan ville det ha sett ut her da? For å ta fisken. Hvis dere fer i fiskedisken i Oslo, så koster et kilo torsk en plass mellom 90 og 100 kroner kiloet. Siste dataen jeg så når jeg var inne nå, at fisken får 16 kroner kiloet. På veien der så foregår det en eller annen mystisk form for det man kaller for verdiskapning. Det noen som tjener masse penger på veien der. Jeg tror det viktig at vi finner ut hvordan klarer vi her å ta ut mest mulig av den verdiskapningen hos oss. Og bare på ei øy i Nordland, for å ta Lovund, bare der alene, så kjøper man fra laksenæringen der, så kjøper man varer og tjenester i Nordland for like mye som olje- og gassektoren gjør. Det fra ei øy. At nesten all sjømat som kjøpes på Rema produsert i Bodø. Vi glemmer at vi har et fabelaktig kompetansemiljø på universitetet som leverer kompetanse, leverer dyktige folk til sjømatnæringen i hele Norge. Vi glemmer at vi har store logistikkbedrifter og at vi har store utstyrsleverandører til sjømatsektoren. Vi fylkeshovedstaden i Nordland. Nordland den viktigste sjømatregionen i Norge, og dermed vil jeg tro den viktigste, i hvert fall vakreste sjømatregionen i verden. 1 av 10 laks i verden kommer fra Nordland. Vi har de største torskefiskeriene i hele verden foregår her. Da skulle det egentlig bare mangle at ikke vi som fylkeshovedstad en del ut av det. Sett det på dagsordenen og feire fisken. Og da kommer vi over til det som viktig her i dag og i morgen, og det festen. Jeg var i fjor på Folk og Fisk. Eller jeg trodde jeg var her i fjor på Folk og Fisk, for at vi kom hit, og da kom jeg akkurat hit jeg står nå. Og her var det en sånn ølstand. Og der ble jeg sittende. Så jeg var litt overrasket når Frode ringte og sa at det skulle være musikk. Det fikk ikke jeg med meg i fjor. Da ble det altså fullt stopp her. Men jeg vil berømme det at man nå lager en festival hvor man setter fisk på dagsordenen. Det gir oss en anledning til å tenke over hva den næringen betyr for oss. Det gir oss en anledning til å være stolt av byen vår, og være stolt av at Bodø fylkeshovedstad i den viktigste sjømatregionen. Og da vil jeg helt til slutt bare gi en hyllest til de som bruker all sin tid, sene kvelder, dager, uker, på å lage fest for oss andre. De bruker sin tid til å lage fest for oss andre. Jeg mener at de som gjør det, det de virkelige heltene i bysamfunnet vårt og i Nordlandssamfunnet vårt. De som faktisk står bak disse arrangementene og sørger for at vi andre kan ha en flott stund i lag. De ordner med musikk, de ordner med servering, og de gjør at vi får noe å være stolt over. Frode og sitt team, de skal ha all ære av den jobben de gjør. Jeg vil gratulere dere med det som ser ut allerede nå til å bli en fantastisk stund, og ønske lykke til. Og
skjønner at nå skal det være litt sånn slog og sånn som foregår på siden av her. Jeg ønsker dere lykke til med arrangementet. Dette kommer til å bli en fabelaktig helg for oss alle sammen. Tusen takk skal dere ha.